Marius Gråtrud. Brown er det nå. Mange som lurer på hva som skjer med deg om dagen. Det skjer veldig mye. I forhold til konkurranser så alle spør jo, skal du konkurrere? Og ja, det ligger i kortene. Det er litt av grunnen til, eller jeg liker å holde meg i god form uavhengig om jeg skal konkurrere. Men absolutt, det er greit å være i nærmere konkurranseform hvis man skal kjøre et løp. Og det ligger i kortene, jeg vil gjøre det, men først bli ferdig med litt business-tid. Så må ha litt ro, som jeg sa til deg i går også, at jeg har vært litt slapp og sløv på den måten at skal du stille som proff, så må du levere 100%. Du må forberede deg, og jeg har vært litt kanskje cocky på den at jeg er vant til dette, jeg kan gå ut på scenen igjen. Jeg vet jeg klarer det, men så kommer man på scenen så er det grisemange bra utøvere. Og da er det fort gjort å få litt nerver, og hvis du ikke er forberedt godt nok, så gjør du det ikke bra. Så hvis jeg skal stille, og når jeg skal stille, så må jeg gå 100% inn, trene på å posere, lage et friprogram, ta meg tid til det jeg skal. Og, eller det du sier nå, for da når du var amatør, ikke sant? Da, ja. Da var du på en måte veldig ofte såpass god i forhold til om du stilte mot, at du i holdt at du gjorde 70%. Ja. Men i proff. I proffligaen så fungerer ikke det. Det holder ikke 70%. Jeg prøver å evaluere meg selv i forhold til de andre utøverne, og helt ærlig så mener jeg at jeg helt klart kan være i toppen, men da må jeg levere 100%. Fysikken må være på topp, og du må levere en sceneaktivitet som er optimal, fordi at de andre gangene jeg ikke forberedt meg, og da merker du de små nyansene fra amatør til proff, hvor plutselig så endrer de oppsettet på scenen. Nei, du skal bare kjøre noen favorittposeringer før du kjører. Enten er eliminær, eller om du skal kjøre fri program med andre, så begynner du å stresse. I tillegg til at jeg har både prøvd med Adam, som er en ny coach, som hjelper meg, og 100% tillit til han, men det tar litt tid å bygge en relasjon til hverandre, se hvordan kroppen responderer og sånne ting, og jeg har ikke kjørt nok konkurranser. Det har blitt en konkurranse her, konkurranse der. Jeg gjorde alt, kjørte den ene konkurransen, og var egentlig grisfornøyd med formen, tenkte at dette er min livsform. Åh, absolutt ingen unnskyldning, jeg tar 100% ansvar for det, men den gangen jeg skulle konkurrere da, så i stedet for å komme ut på scenen rundt 3 på dagen, så kom jeg ut 9 på kvelden, og da begynte syken å svikte. Jeg bare, nei, jeg syntes de andre så knallbra ut, så jeg begynte å spise mer, og til slutt så lå jeg der, jeg hadde så trykk, jeg bare, fy faen, jeg rå, men jeg reiste meg opp, ikke sant, så begynner magen, så begynner pumpa opp, og så, amatørfeil, det burde du ikke gjøre som proff, men nei, jeg tar den selvkritikken jeg kan, det, man lærer av det. Nå var du konkurrert det siste, Gitte. Shit, jeg har blitt spurt flere ganger, og jeg driver og mikser med tallene, men jeg tror det var Romania Pro sist. Hva kan det være? 2018? Jeg gjetter bare nå, så jeg er litt usikker, men en liten stund før korona. Ja, det er 4-5 år siden. Og jeg så da at jeg kunne hevde meg med de beste, men du må levere 100% pakke da. Og jeg har en fysikk som er spesiell, jeg har mer enn nok masse, men jeg må også være tight på de riktige stedene. Nå ser jeg spiser annerledes de siste 2-3 årene, så jeg fasta, gjør ting på en litt annen måte, tør å teste meg selv. Før så var det sånn, nei, jeg var redd for å spise, nei, redd for å ikke spise. Jeg spiste hele tiden. Nå går jeg, som sagt, fra 14-18 timer uten å spise. Jeg plutselig klarer å kjøre vakuum, selv om jeg er fyldig. Før så var det alltid stappa, liksom, det var vanskelig å finne balansen. Så jeg har bare gjort ting på en ny måte, tørt å utfordre meg selv. For i verste fall, hvis jeg ikke skal konkurrere igjen, who gives a shit, prøv da. Prøv og fast, prøv å gjøre ting på en annen måte. Og gjør ting som kanskje er snillere for kroppen. Kroppen er mer i harmoni, og det, for meg så fungerer det bedre. Mye bedre trivsel, jeg føler meg bedre. Egentlig alt responderer veldig bra. Men du sier du faster, det er altså det er ingen mat i det hele tatt? Intermediate fra morgen. La oss si at jeg spiser siste måltid et sted mellom 10 og 12 på kvelden, litt avhengig av hvordan jeg legger meg, hva jeg har å gjøre av daglige rutiner. Og så spiser jeg ikke før tidligst er 12 på dagen, men som regel 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 på kvelden. Litt avhengig av, jeg får si det sånn da, at jeg elsker fastingen, føler meg bra, men jeg ser at jeg ikke klarer å spise nok i det spisevinduet. Så hvis jeg gjør det 2 uker, så neste uke så for eksempel så begynner jeg å spise tidligere. Og det er det som er utfordringen min nå, er at jeg hele tiden trodde at jeg må gå hardere og hardere for å bli bedre. Og det rare er at etter så mange år så ser jeg at jeg må spise mye mer mat. Så jeg må bare spise til jeg sprekker nesten. Og det er litt sånn rart for meg, for jeg tenker alltid at du skal pushe hard, du skal trene hard, du må spise gråstein for å bli hard, men jeg må rett og slett spise mer kalorier for å klare å fylle opp muskulaturen min. Men
min oppskrift nå at jeg må spise som en gris I en uke eller to, og så kutte karmen og pisse ut væska, så ser det knallbra ut. Så jeg ser bra ut nå på rundt 100 kilo, men jeg sliter med å komme over 5, 6, 97 uten å presse meg. Men jeg lærer enda. Jeg holdt på å si 25, jeg noen år eldre. Hva var grunnen til at du begynte med fasten? Var det bare for å prøve noe nytt? Eller? Helsemessig. Jeg var veldig negativ til det og tenkte at I bygging, spise så komprimert, hvordan skal kroppen fordele dette, det optimalt? Men kroppen får lengre tid til å prosessere andre prosesser enn bare å spise. Cellene får gjort andre prosesser ikke. Når jeg spiste hele tiden, så spiste jeg mindre mat jeg gjør nå enn jeg spiser mindre, men jeg var stappet hele tiden. Nå jeg sulten, og selv om jeg spiser jævlig store måltid, så blir jeg ikke stappet på samme måte, hvis jeg ikke pusher grensa selvfølgelig til det ytterste. Så jeg trives bedre med det, altså. Ja, jeg helt enig med deg. Selv gjort det I mange år nå. Du føler deg klarere også å spise litt I forhold til funksjon, så hvis jeg har masse å gjøre business jobbmessig, så spiser jeg glaset første måltidet med fett og proteiner, og klar frem til jeg begynner å fylle på med karb, hvor du til slutt blir soste, for spiser du 5-6-700 gram karb, så blir du litt I tåka. Ja. Så jeg lærer fortsatt masse, altså. Men så det vil si at even om du nå har vært borte fra konkurranse I noen år, så treningen holder du I gang, og du har liksom ikke hatt noe opphold derifra? Jeg trener akkurat sånn som før. Jeg har hatt masse problematikk med skader, men de på vei til å bli bedre, fordi at jeg har tatt meg mer tid til å tøye, tatt meg mer tid til å jobbe med alternative ting, behandlinger og sånne ting. Jeg synes egentlig at jeg kommer bedre ut av det. Det ikke noe sånn at, hva skal jeg si, nå datte jeg litt ut, men... Jeg tror at bare jeg har fått mye også bedre mindset de siste årene så jeg har jobbet sinnssykt mye med psykologi, selvutvikling, mindset. For meg så det sånn, det spiller ingen rolle hvordan du ser ut hvis du ikke har riktig mindset. Så et eller annet sted så slinger det litt da, så gjør du det dårlig. Så meg så må du være supersterk mentalt, ikke bare for å klare å komme deg på scenen, men egentlig for alle aspekter I livet. Og dette forsterker jo de tingene med bygging, at du mer selvsikker, du tør å stå I speil og... Hva skal jeg si, utfordre deg selv litt da, tørre å gjøre noe litt annerledes, 100%. Hvordan kroppen nå? Ikke noen skader du sliter med? Jeg vet du har sliter med skuldre og sånt tidligere? Jeg har jo nyreskade. Den har egentlig holdt seg stabilt siden 2012. Nå for et lite år siden så plutselig degraderte nyrene sine 50%. Ingen forklaring på det. Jeg veldig snill mot kroppen min og lever, hva skal jeg si, nesten som en munk da, veldig harmoni. Men nyrene mine degraderes, for jeg har gjort masse feil før. Ellers så føler jeg meg bedre enn noensinne. Jeg har selvfølgelig også skader I skuldra, og nå har jeg satt en runde med langtidskortison for en uke siden. Så jeg har hatt et lite opphold der. Men det ser ut som det funker. Jeg gjorde det for 2 år siden. Plutselig klarte jeg å trene, 50% bedre enn det jeg har gjort de første, eller foregående 15 årene. Så jeg trener egentlig bedre, men jeg prøver også å trene smartere. Ja, du har vel lært noe. Jo, men... Den ene tingen med å bli eldre at man finner en litt mer indre ro, man klarer å gjøre ting på en annen måte, dette har vi snakket om. Så jeg veldig glad for å bli eldre, selv om jeg har angst for å bli eldre, hvis du skjønner med det. Men jeg føler meg knallbra. Så det ikke noe sånn at, hei, jeg har blitt eldre, jeg skal gi opp. For meg så jeg fortsatt en læringsgruppe, da. Så, ja. Men sånn sett, I forhold til fysikken din, du har jo på en måte den massen du trenger. Du trenger liksom ikke jobbe for å legge på deg mer muskulatur, egentlig. Det litt av grunnen til at jeg trener sånn som jeg gjør, veldig isolert, veldig strikt, for å bedre fysikken min. Eneste jeg kan gjøre å få enda bedre bein, enda bedre skuldre, få inn midja mer, fordi at jeg vet at muskelmassen har jeg, men jeg vil prøve å optimalisere den fysikken jeg har, og ikke bare ese ut for mange byggere. Kaster rundt med vekter, bruker kanskje mye ting, og så synes jeg bare den eser ut og blir en dårligere versjon av seg selv. Hvis jeg ikke kan bli bedre, så liksom ikke motivasjonen der. Rammer klarer jo bare så og så mye, ikke sant? Nettopp, så til slutt så vokser du ut av din egen ramme, så jeg har ikke noe fokus på vekta, men nå har jeg faktisk brukt vekta veldig de siste årene for å se, når jeg spiser mer karb, mindre karb, hva det som optimalt for meg? Blir jeg bedre på lettere vekt? Jeg prøvde å bare gå null karb og pushe meg selv I 6-7-8 måneder. Minimalt med karb, økte kardion, og så hvor langt ned kan jeg gå? For noen har sagt til meg, du var best på minus 8 eller best på minus 90. Tenkte jeg, jeg må I hvert fall være åpen for de synspunktene, så jeg prøvde. Men jeg ser også at jeg har så mye muskulatur at hadde jeg brukt kanskje mange år på å klare å dra meg ned, kanskje det hadde sett bedre ut, men jeg ser flat og feit ut når jeg nesten under 100 kilo. Nå jeg 6-7-90, og det ikke det at jeg ser dårlig ut. Har jeg pumpet på gymmet, så ser det mye bedre ut, men med en gang jeg fyller opp de 3-4 kiloene,
Så jeg skulle fylle ut rammen, du ser tightere ut. Så ja. Jeg håper vi får se det på scenen, ja. Nå sa jeg til Silje I går at hvis hun dømmer som proff, nå dømmer hun som amatør, men jeg spurte liksom hva veien til å bli proffdommer. Hun sa at det ikke så langt, og hun har snakket om det, men nå jeg fortsatt fersk. Så sa jeg greit, hvis du skal dømme konkurranse, proffkonkurranse, så skal jeg stille inn. Så vi får se da. Du får pushe, så tar vi det videre. Ja, men jeg har lyst til å konkurrere, absolutt. Men jeg har lyst til å vise meg selv, eller respektere meg selv og sporten nok til at hvis jeg skal stille som proff, så skal jeg gjøre det 100%. Jeg skal posere, for jeg I utgangspunktet flink til å være på scenen. Jeg vant til å være på scenen og de tingene. Men jeg har vært så lat på det, fordi at jeg har tatt det for gitt. Og sånn ofte, hvis du utgangspunktet flink til noe, så kaster du det bort, altså, hvis du ikke... Det krever like mye arbeid for meg som alle andre, 100%. Så. Men også blir det jævlig spennende å se hvor god du faktisk klarer å bli hvis du klarer å liksom levere 100% på alle områdene. Foreldrene mine har jo ingen relasjon til bygging, men de har jo sagt til meg når de ser på scenetrinnen, ikke sånn skuffende, men de bare, hei, vi vet du kan veldig mye bedre, hvorfor? Jeg bare, shit, ok. Så ja, jeg skylder meg selv å levere, og det har jeg lyst til å gjøre før jeg gir meg uansett. Ikke at jeg har satt et perspektiv for det når jeg skal gi meg, men skal jeg stille igjen, så vil jeg levere 100%, for jeg viser hva jeg god for. Plassering ikke så... Jeg gir litt faen I det nå I dag, for jeg har ikke de samme behovene lenger. Jeg har ikke noen behov for den bekreftelsen, for jeg er veldig trygg på meg selv og hva jeg klarer å prestere, men selvfølgelig har man lyst til å vise det frem også. Så ja. Masse lykke til, Marius. Tusen hjertelig.